Da skal vi lese et vers fra Johannes 10 og vers 10. Tyven kommer bare for å stjele og myrde og ødelegge. Jeg er kommet for at dere skal ha liv og ha overflod. Hvis vi skal sette en overskrift, så vil jeg sette overskriften «Hvorfor kom Jesus?». Det står jo rett ut her. Han kom for at vi skulle ha liv og ha overflod. Dette kan tolkes på mange måter. Veldig ofte så blir det tolket som at vi skal ha liv og overflod av liv. Liksom veldig liv. Men det er ikke akkurat det det står. Så at vi skal ha liv og overflod. Og overfloden, det er det vi skal ha for å kunne dekke andres behov. Hjelpe andre. Gud vil gi oss overflod. Han vil gi oss alt det vi trenger til liv, det står det. Alt det vi trenger til liv og til Guds frykt. Han vil velsigne oss med all åndelig velsignelse i himmelen, i Kristus. Det betyr faktisk at Jesus han kom for at menneskene som levde på jorda når han kom, de levde med døden i seg. Døden som de hadde arvet fra den første Adam, den levde de med. De var døde i synder og overtredelser, det er jo skriftsteder som vi kjenner til. Men Jesus kom for å gi liv. Han elsker ikke døden, Jesus, men han elsker livet. Han er jo livet. Ja, han er det. Så hvilken velsignelse det er referert til, det er jo den velsignelsen at den forbannelsen som kom inn gjennom Adam, den ble tatt bort ved Kristus. Ja. En mann brakte synden og følgene av synden inn, og en mann brakte synden og dens følger bort. Det er fint. Og ikke hvem som helst kunne gjøre det. Ikke et menneske, for et menneske bar Adams synd med seg. Men Jesus kunne det, for han var Guds sønn. Han ga avkall på himmelens herlighet og tok en tjenerskikkelse på seg, og så gikk han ned, og så kom han for å gi oss livet tilbake, det som var mistet i Adam. Vi ble rettferdiggjort. Vi var urettferdige før, på grunn av at vi var under synd. Men i Rombrevet så står det, liksom en manns overtredelse ble til fordømmelse for alle mennesker. Sånn, slik blir også en manns rettferdige gjerninger, det er Jesus det, til livets rettferdiggjørelse for alle mennesker. Så det han gjorde på Golgata kors, det ble til rettferdiggjørelse for alle mennesker. Han oppstod til vår rettferdiggjørelse. Da han stod opp ifra de døde, da hadde Faderen satt sitt stempel på ham, godtgjort ham å være Guds veldige sønn ved å reise ham opp ifra de døde. Og så var vi rettferdiggjort. Rettferdig og himmelen verdig, det er sånn gammelt uttrykk som leserne hadde før. Nå er jeg rettferdig og himmelen verdig. Ja, og det kan ikke være i oss selv, det må vi være i Jesus. Og det står der at i Rombrevet 8 så står det «Livets ånds lov har i Kristus Jesus frigjort meg, eller frigjort oss, fra synden og dødens lov». Veldig mange mennesker sliter med Moselov, men det er ikke den det står om her. Moselov har vi aldri vært under, vi som er hedninger. Det var Israels folk, de var under Moselov. Men vi har vært under synden og dødens lov. For da sa Gud «Den som synder skal dø». Og det gjaldt ikke bare Israel, det gjaldt alle mennesker i hele verden. Den som synder skal dø. Det var syndens lov. Det var dødens lov. Men det står her i Romerbrevet 8, i Kristus Jesus er vi frigjort fra synden og dødens lov. Ja, vi skal ikke dø. Nei, vi er rettferdiggjort. Vi måtte ha en ny fødsel, det forstod heller ikke de skriftlærde på Jesu tid, forstod ikke dette med en ny fødsel. De hadde lært og lært og lært. De hadde gått og bukket ved muren, og de hadde tellet, holdt på å si, bjeller med dusker på klærne sine, minnedusker, som de skulle huske på det og det budet. Ja, det hang jo sånne minnedusker på kappene deres, vet du. Og hvorfor gjorde de det? For at disse minneduskene skulle slå dem på beina når de gikk og minne dem de forskjellige bud som følte med Moselov. Og det var ikke få. Det var ikke få. Det var alle de budene som Herren hadde gitt dem i det gamle testamentet, pluss 613 bud som fariserne hadde lagt til for å få det riktig vanskelig. Ja.
Og disse duskene, de slo dem på beina for at de skulle huske å holde alt det her er. Men så kommer det en, takk og lov, og så rettferdiggjør oss på en helt annen måte. Han begynner å snakke med Nikodemus som kom om natta. Jeg vet ikke hvorfor Nikodemus kom om natta, det er mange som har gjettet der også. Kom han fordi at han greide ikke å vente med å møte Jesus, eller kom han fordi at han ikke noen skulle se han? Vi vet jo ikke, for du vet, han hadde jo en oppgave fra ypperste presten å være imot Jesus og det han holdt på med. Men her kommer Nikodemus om natta til Jesus, og det som er så fint er at han finner Jesus våken. Ja, bare det er jo et budskap. Jesus er alltid våken når du kommer. Om det er natt eller dag, om det er ingen tidspunkt som er for feil for Jesus, han er alltid klar til å møte deg. Og han går inn til Jesus, og så begynner han begynner å preke, han er sikkert vant til å preke Nikodemus. Vi vet at du er en lærer utsendt av Gud, for ingen kan gjøre de gjerninger som du gjør uten at Gud er med. Han var flott preken, det vet du. Og Jesus, han kunne sikkert satt seg ned og slått seg til ro med at en sånn fariser hadde så fint budskap. Men han brøt av hele preken og sa, du må bli født på ny. Det måtte en ny fødsel til. Og denne nye fødselen, den kunne bare komme ved at Jesus hadde sonet vår synd og vår elendighet. Da kunne vi bli født på ny. Da var det troen som smelta sammen med ordet som ble forkynt i våre hjerter, så ble vi født på ny. Det gamle er forganget, og alt er blitt nytt. Nikodemus skjønte ingenting av det, og vi skjønner vel ikke så mye av det vi heller. Du skjønner vel ikke så mye av din egen fødsel heller, og du var ikke med på den selv i alle fall. Ja, du var jo med på den, men du forstod ingenting da. Men du ble født. Du ble en skapning. Og sånn er det også etterpå. Det blir som de gamle leserne sa. Det kan ei forklares, men kan blott erfares. Hvor salig det er hos Jesus, og hvor fint det er, og det å ha blitt født på nytt. For jeg tror veldig mange mennesker lever i en religiøs verden, når de ikke har opplevd noen ny fødsel, bare kommet inn i en lærdomsform, og lærer det, og lærer det, og lærer det. Men Guds ånd, det er liv. Guds ånd er liv. Ordet og ånden, det er liv, og det gir oss liv. Takk og lov. Så det er om å gjøre oss å oppleve det som Nikodemus sikkert opplevde også, for han gikk jo tilbake til det høye råd, han var jo en medlem der, men han gjorde litt opprør der, Nikodemus. Og etter at Jesus var død, så møter Nikodemus opp for å få Jesu legeme, for å begrave det. Han kom mer fram i lyset, han hadde kanskje vært det de kalte for en hemmelig disippel, men han kom fram i lyset. Det er mulig at han opplevde denne nye fødselen som Jesus hadde snakket om. Og det med ånden, den er veldig spesiell, vet du. Den blåser hvor den vil, så vinden blåser dit den vil. Ja. Du hører en suser, men vet ikke hvor han kommer fra. Du vet ikke det. Og så nærme vær den som er født av ånden. Hvis du blir født av ånden, så får du en ledelse i livet ditt. Du blir ledet inn både i oppgaver og til et liv i Gud som er behagelig for Herren. Vi leder inn i det. Det blir ikke et slit, det blir et liv. Et liv. Fordi dere er sønner, har Gud sendt sin sønns ånd i våre hjerter, som roper Abba, far. Vi har fått Guds sønns ånd i våre hjerter. Og hvorfor roper vi Abba, far? Det gjør vi. Hvorfor roper barna på pappa? Det er to årsaker. Enten å få hjelp, eller å gi takk og kjærlighet. Pappa! Ja. Og vi har fått en ånd som roper Abba, far. Det at Gud er vår far, at han bryr seg om oss, vi kan rope til ham som et lite barn roper på pappa, og vi kan også rope på Gud på samme måte som et lite barn som har fått en veldig fin presang som de gleder seg over og er takknemlige. På samme måte så kan vi gi takk til Gud. Det er en ånd som roper Abba, far. Et åndens samfunn med hverandre og med himmelen. Paulus han sa, hvis noen vil ha samfunn med oss, så skal han vite at vårt samfunn er med Faderen og med hans sønn Jesus Kristus. Så det er veldig viktig at vi har rette kanalen for det åndelige samfunnet. Det er det. Så fikk vi et evig liv da. Så han kom for å gi liv og overflod. Ja. Det er det motsatte av evig død det.
er det. Vi leser jo om at når mennesket oppholder seg i synd, så er de åndelig døde. Ja, de er åndelig døde, men de er ikke evig døde. En åndelig død er en adskillelse fra Gud, men en evig død er en evig adskillelse fra Gud. Så i dag så kan du leve i en åndelig død, altså adskilt fra Gud, men hvis de tar imot Jesus, så brytes denne døden, og det blir liv. Og da har ikke den andre døden noe makt over dem. Har ikke det? Nei, den andre døden, den har makt over alle de som i sin avslutning av dette livet ikke hadde tatt imot Jesus. Men for den som har tatt imot Jesus, så har vi et evig liv. Jeg nevnte før en predikant som sa det at det er noe veldig spesielt med dette, jeg vil si noe sånn at de som er ufrelste, sa han, de har ikke noe evig liv, sa han. Og alle tenkte jo på det at har ikke de en evighet? Har vi ikke hørt om et helvete? Finnes det ingen helvete? Sånn gikk jo tanken i salen. Og de stussa, og han gjorde et opphold også. Så sa han, hemmeligheten har vi i Guds ord. Guds ord snakker ikke om at de lever. Han snakker om at de er døde i synder og overtredelser. Men den som har Jesus, han har livet. Og den som ikke har Jesus, han er død. Han har døden. Han er åndelig død. Og du kan si sånn at de har en evig død, men de har ikke noe evig liv. Det evige liv er hos Jesus, det er i himmelen, det er der du og jeg skal være, kjære Gud. Dette er vitnesbyrdet at Gud har gitt oss evig liv, og det livet har vi i Guds sønn. Det har vi ikke greit å prestere selv, ikke greit å tilegne oss selv ved egne gjerninger eller noen ting. Det har vi i Guds sønn. Og Jesus han sier jo at han er livet som person også, når han kommer, vet du. Jeg er kommet for at dere skal ha liv og overflod. Han kom jo med livet. Og så i 2. Timoteus brev, nå er denne nåde blitt åpenbart ved vår frelser Jesu Kristi åpenbaring. Han har tilintetgjort døden og ført liv og uforgjengelighet fram i lyset ved evangeliet. Og nå er vi inne på det som ble vitnet om også her, og Kjellrun fortalte om det at du kan lese ordet høyt, så går evangeliet inn gjennom de naturlige ørene dine også. Og det er litt fint det. Og det står jo faktisk her, ved evangeliet så kommer lyset fram. Og livet kommer fram gjennom evangeliet. Så når vi forkynner evangeliet, så fødes det lys og liv i mennesker som tar imot det. Det er derfor vi har sendt ut for å forkynne. På den siste store dagen i høytiden stod Jesus frem og ropte, om noen tørster han komme til meg og drikke. Det er jo klart at det var ånden som han talte om, men skal vi få tak i dette livet, så må vi komme til Jesus og drikke. Det er ingen andre kilder vi kan drikke av for å få dette livet. Han sier jo, det er jo et veldig fint skriftsted som alle kan, og som alle sikkert siterer en gang iblant, og da Jesus sier, jeg er veien, jeg er sannheten, jeg er livet. Han sier at jeg er livet. Og så står det at den som tror på meg, sier Jesus, av hans liv skal det som skriften har sagt, rinne strømmer av levende vann. Levende vann. Alt det som du har når du har tatt imot Jesus og fått oppleve åndens kraft i livet ditt, det blir levende. Ordet blir levende. Livet, det åndelige livet, blir levende. Det blir ikke et tradisjonelt kristenliv. Du blir levende. Levendegjort i Kristus. Dette sa han om den ånd de skulle få som trodde på ham. Ånden var enda ikke gitt, for Jesus var enda ikke herliggjort. Men nå er Jesus herliggjort, og nå har vi dette livet midt i menigheten. Jeg er det levende brød. Alt er levende med Jesus. Jeg er det levende brød. Han var en levende sten nå. Ja. Og så sier han at fordi han er en levende sten, så skal vi også bli levende stener som bygges opp til et åndelig byggverk. Alt med Jesus er levende. Jeg er det levende brød som er kommet ned fra himmelen. Om noen eter av dette brød, skal han leve, evinnelig. Så spiser du av det levende brød, så blir liv i deg.
Her er det levende brød. Det er ordet. Det er Jesus. Spiser du av det, så blir det liv. Det blir liv i deg, kjære Gud. Det brød som jeg vil gi er mitt kjød, som jeg gir for verdens liv. Han ga sitt liv og opplevde en død for at vi skulle leve. Det ble mye, mye liv og mye død om hverandre her, men jeg håper du får med deg dette. Han ga seg selv som en løsepenge for mange, står det. Ja. Det var Jesu blod som var løsepengen. Det var Jesu legeme som var løsepengen. Det betalte for din og min synd. Det var ikke djevelen som krevde dette offeret. Jesu offer var et offer som Gud, til Gud. Han ga sin sønn for synden. Det var Gud som krevde offeret. Det var Gud som hadde sagt at den som synder skal dø. Derfor ga han sin enbårne sønn. For at vi skulle leve med han da. Ja, han kom inn i dette livet, og så kom han for å gi oss overflod. Og jeg skulle både håpe og tro at når vi går imot en tid nå som det blir mye snakk om Jesu komme inn i denne verden, så bør vi tenke på hvorfor han kom. Han kom for å gi liv. Han kom ikke for å gi en sekk til nissen, som han kunne gå rundt og dele ut noen småtteri i. Men han kom for å gi oss liv. Og han kom for å gi oss overflod. Han kom for at vi skulle kunne være hjelp for hverandre, støtte hverandre, be for hverandre, og fungere sammen. Han kom for å gi liv. Liv i den enkelte, liv i Guds menighet. Takk og lov. Og dette vil vi leve i. Jeg ønsker å leve i det. Ikke bare lese om det, men sånne turer som jeg hadde nå, som jeg nevnte i Polen, det gjør at du ser at dette livet, det pulserer, og det fungerer, og det virker. Når mennesker er åpne og tar imot, så får vi se Guds arm utrakt. Vi får se at han enda er den samme, og han gjør det han har sagt han skal gjøre. Troen bryter vei for opplevelser i åndens verden, og du og jeg, vi kan oppleve mye, mye mer. Og vi kan godt synge, jeg vil ha mye, mye mer og så av den kraft som himmelen gir. Så vi skal synge en sang til avslutning.